prest og kirkegjengere i Nordstrand kirke i dag. I løpet av natten har noen veltet over 30 gravstøtter, knust ruter og rablet på dører og vinduer med klare satanistiske referanser. Nei, det er veldig trist, og det som gjør oss betenkt er at det har vært to hendelser nå på løpet av kort tid. For det er bare to dager siden det brant i driftsbygningen ved Nordstrand kirke. En brann politiet mistenker kan være påsatt. Bare flaks gjorde at skadene ikke ble større. Det var en forbipasserende som kom forbi kvart på to om natten, som så at det brant, og ringte brannvesenet, og de kom raskt hit da, fordi det var på en utrykning like i nærheten. Det var ikke bare Nordstrand kirke som fikk ubudne gjester i natt. Også ved Sandefjord kirke ble det veltet gravstøtter og knust vinduer. På Nordstrand er det nå bestemt at sikkerheten skal styrkes på kirkens område. Det må jo skje et samarbeid med politiet da, og så er det er jo to virksomheter som har ansvaret her, det er Kirkelig Fellesråd og Gravferdsetaten. Så vi skal jo møtes og legge en strategi for hvordan vi skal øke sikkerheten her. Hverken politiet i Oslo eller Vestfold har foreløpig pågrepet noen i forbindelse med nattens hærverk. Men etterforskningen vil fortsette i uka som kommer.